som vi hadde en god Fuck makta, sier jeg bare. En god rant her med Øde også med det her med, med statsstøttede kunstnere det, og kulturrådet. Ja. Hva din posisjon, hva din din take der? Min posisjon jeg har et ensaksparti. Det jeg vet ikke hva jeg skal kalle det nå, men det må bli kulturell lockdown, kanskje. Kulturell lockdown? Ja. Fortell. Dette her hvordan man løser situasjonen. Det første man gjør, dette har jeg snakket om dette på en debatt på Lillehammer på festivalen der. Da la jeg frem mitt politiske program. Mm. Så det man gjør, det første at man kutter all støtte til utøvende virksomhet ny. Altså ting som skaper seg nye ting i nøytral forstand, ikke estetisk forstand, men rent som nøytral forstand. Altså det som skaper seg ny kultur i dag. Ja. Ikke sant? Støtte til alle med slags kunstnere og sånne ting. Teater og sånt. Det man gjør først. Samtidig som man kutter 5%-regelen, at når du selger et bilde i et galleri, så skal 5% komme i tillegg, og det skal gå til den norske billedkunstneres hjelpefond. De pengene ser du ikke til hvis du ikke er politisk korrekt. Hmm. Så må man kutte alt som har å gjøre med Office for Contemporary Art, sende norsk kunst til utlandet. Men hvordan forklare var det? Ja, det sender norsk kunst til utlandet. Det er sånn statlig sånn utviklingsgreie med kunst, da, sånn utviklingsordning. Samtidskunst? Ja, altså. Ja, ikke sant. Og så må man kutte ut KORO, kunst i offentlig rom. Samme opplegge der. Kunst i offentlig rom, ja. Og det er, ja, det er at det skal være statuer og sånne rundkjøringer og alt mulig. Ja, utsmykninger, forskjellige utsmykninger. Man må kutte den utsmykningsregelen. Dette med at hvis du bygger et nytt bygg, så er det at man skal liksom, det er ikke noe man må, så det er ikke alltid det gjennomføres, men man skal liksom bruke 1,5% eller sånn av byggesummen på utsmykning. Det er et kulturpolitisk tiltak. Mm. Det må man kutte, og man må altså avskaffe, stoppe, og man må avskaffe kulturrådet. Så det neste man gjør, er at man faser, så har du det du sitter tilbake igjen med da, sitter igjen med. Det er så mye dårlig norsk for tiden. Det man sitter igjen med er museer, biblioteker, ja, sport er vel innom der. Og sånn. De tingene som står igjen kan fases ut til for eksempel innenriksdepartementet eller utdanningsdepartementet, eller hva det er for noe. Mm. Fordi at det staten, hvis staten skal ha noe eierskap, så må det tilfelle kun være en ren konserverende funksjon. Det som utvetydig helt nøytralt sett er en del av norsk historie. Stavkirker, Nasjonalmuseet kanskje. Ikke sant? Det å kutte ut støtteordninger til ting som skapes i dag, er et første skritt. Så fase ut det man har gjennom institusjoner. Og så kunne jeg være åpen for andre ting som privatisering av de forskjellige tingene, etter hvert kunne selge ut ting som er i offentlig eie som ikke tas vare på, men det er klart hvis man kutter ut en stor del av det av støtte til nyskapende ting, så vil jo staten bruke mindre penger, og du har mer penger til for eksempel å ta vare på en stavkirke. Da. Det var for øvrig Ise Dahl, den første norske maleren, som satte i gang dette med å ta vare på stavkirkene. Han ville jo gi en stavkirke som skulle stå i Slottsparken i Oslo. Norge ville ikke ha den, så den endte opp i Polen. Og Nationaltheater også, ja, ble startet som en aksjeordning. Så disse tingene er startet privat. Mm. Men i hvert fall, da kan man få vekk det politiserte utvalget. Altså, det jeg møtt, som jeg var på Litteraturfestivalen i Lillehammer, eller jeg hadde Dag Solhjell på kunstsosiologen på The Cave of Palace, det er dette argumentet med at en ting er med at ok, men disse midlene fordeles jo av eksperter som skal ha en sånn, det er ikke politikerne, de har en armlengdes avstand, og det er liksom det objektive. Problemet er at en armlengdes avstand til de ekspertene er likevel utdannet i et helt bestemt syn, som gjør at de velger visse ting, og unnlater å velge andre ting. Ikke sant? Så det er en ideologisk styring. Og så da jeg nevner det eksempelet, fordi jeg som figur til maler skulle liksom da så utfordringen da, ok, men hvis figurativ blir støttet av staten da, sier du ja da? Nei, det gjør jeg ikke. For det skal ikke
foretrekkes. Ingenting skal foretrekkes, fordi staten kan ikke velge de, i de tilfellene der. Hvis du ser på for eksempel når Norge begynte å bli en nasjon da, ikke sant? 1800-tallet, før, altså, hvor vi var under Sverige selvfølgelig, men vi hadde en viss sånn parlamentarisme og sånt. Og du begynner å få et visst kulturbudsjett, så snakker vi om den nasjonaldramatiske perioden, det er Isse Dahl for eksempel, eller Johan Christian Dahl, så lønnet det seg å male nasjonaldramatisk. Hvis du gjorde det, så ble du valgt ut av en sånn kommissar, jeg tror faktisk det heter kommissar, det er en kommunistbegrep, eller jeg har blitt, og ble sendt ut til sånne verdensutstillinger, sånne ting i utlandet, fikk reisen, altså, eller forsendelsen i hvert fall, betalt, nådde dermed også selvfølgelig et privatmarked i de landene, og så fikk du både det statlige og det private på din side. Du når mer ut, det er mer PR. Mm. Og så er det ironien da, at de som er politisk korrekte i dag, ler jo av disse nasjonalromantikerne. Sånn malte de da. Og så skjønner de ikke da at de havner jo i samme situasjon selv. Mm. De som gjør ting i dag, gjør sånn man gjorde på 2000-tallet. Ha, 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 ha. Så nå er de nasjonalromantikerne. Mm. Og når de ler av nasjonalromantikerne, så ler de av seg selv, ikke sant? Det skjønner de ikke. Og så er det en ting til som jeg tenkte på. For når disse nasjonalromantikerne fikk den støtten, hva var det da som ikke ble skapt? Dette er kontrafaktisk såkalt historisk skrivning. Mm. Hva var det som ikke ble skapt da? Ikke sant? Det kan ha vært helt utrolig ting, det. Mm. Det vet man ikke, kan ikke bevises på noen måte, eller i hvert fall man må utforske en god del, med folk som har laget fantastiske ting som ikke fikk støtte. Ikke ja, Lars Hertig for så vidt. Det er litt sånn særtilfelle, for det er andre ting som spiller inn akkurat der, men også, hva var det som ikke ble skapt? Hva er det som ikke ble skapt når visse folk som er politisk korrekte får støtte? Og da har du jo nettopp det. Så, ikke sant? Man har trodd lenge at kunsten, nådde et slags høydepunkt, da kan det ikke bli mer radikalt liksom, enn med konseptuell kunst. Hvor konseptet, ikke gjenstanden som du ser på, betyr noe, men konseptet, hvorfor det gjøres. Ikke sant? Men det, så det har, det har jeg tenkt på, okay, hvis kunsten, dette nye moderne kunstbegrepet, ikke noe håndverk, ikke noe sentimentalitet, ikke noe historiefortelling, ikke noe dramatikk, ikke noe mytisk eller arketypiske motiver. Mm. Dette er bare et objekt, det reflekterer sin tid, det er helt usentimentalt. De tingene innenfor maleriet, noe slags sånn, hva skal man si, er fortsatt gjenkjennelig som klassisk maleri på sånn, i hvert fall 1910-20-tallet. Med Sautin og blant annet en som heter Chaim Sautin. Så jeg tenkte, ok, hvis kunsten ikke gikk lenger enn det, så kunne vi fortsatt snakke sammen. Men så kommer liksom hele ting på 50-tallet og konseptualisme etter hvert. Og så tror man at nei, det er det, kan ikke bli mer. Liksom. Men det som skjer nå, med denne saken som foregår på kunsthøyskolen, de vil ha en critical race theory, de vil ha en sånn, altså, generelt kritisk teori, da. Mm. Kolonialismestudier og de tingene der, det er at kunsten, det er som art 2.0, det er neste generasjon kunst, det er et annet nivå, hvor man fullstendig forlater det at man skal skape noe som er, har noe med estetikk å gjøre, mm. Det går over til å bli ren ideologi. Ikke sant? Mm. Det er en ren ideologisering av det man kaller kunst. Og de som velger ut, følger jo de trendene. Ikke sant? Mm. Og der har man politiseringen av kunsten. Og dette her er sånn, det er mye å komme inn på, for man er inn på mye sånn tysk filosofi. Hegel er jo den som kommer etter Zeitgeist-begrepet. Men når det kommer inn som et sånn kvalitetskriterium, at man reflekterer den tiden man er i, så har man jo ikke noen selvstendig vurderingsevne, som vi snakket om innledningsvis. Mm. Og da kommer det kollektive kulturoppfatningen, og det går ut for alt det som skapes. Og derfor må man kutte all støtte til nyskapende ting. Hva skal til da, for at det her kommer til å skje? Eller skal skje? Det som må skje...
Vel, en ting at folk snakker om det. Mm. At det blir bevissthet rundt det, og sløser vi om. Veldig mange deler av YouTube-klippet her. Hva? At veldig mange deler av YouTube-klippet her. Dette her? Ja, dette her. Sendes det direkte nå? Nei, altså, jeg tar jo det her ut fra samtalen og legger ut som et eget YouTube-klipp. Ja, sånn er det. Sånn at det blir delt, jeg skal bare litt sidespor. Ja. Nei, men altså, for du har jo snakket mye om sløseriombudsmannen. Ja, han, jeg har det som punkt her. Det er jo en bevisstgjøring, ikke sant? Ja. Det er veldig, veldig, veldig bra. Mm. Det er helt optimalt. Ja, jeg tror han er en veldig viktig offentlig stressfaktor for hele systemet. Da. Ja, det finner ut. Fordi at det er sånn, altså jeg tenkte på, det som skjer, jeg husker jeg var på, det er noen år siden, jeg var på debatten om kulturpolitikk, og så har jeg tenkt på, Tajik var med der, og måten hun snakket, det som at den farlige kulturen, den får støtte den også, den som ikke klarer seg selv. Og det hun sier da, er at jeg støtter dere som er politisk aktive, så hvis dere stemmer på meg, så får dere penger tilbake igjen. Så det som skjer med kulturpolitikk er at du får ikke mer kultur, som Tajik ville sagt. Det du får er mer inside trading, mer politisk propaganda og mer nepotisme. Mm. Det er det du får. Yes. Og det har jo det er en sånn, det har jo blitt snakket om også, det er jo de til å reklamere for navnet, som er folk som sitter i kulturrådet, eller ting som er oppnemt, som gir penger til folk som da, når de sitter på samme råd, så gir de penger tilbake igjen, ikke sant? Det er åpenbart helt korrupt, det er bare at det snakkes ikke om, ikke sant? Eller kan komme ut, men det er liksom ikke farlig, ikke sant? Mm. Det er det samme som e-posten til Hunter Biden, ikke sant? Full av pedofili og avsløringer om økonomi og sånne ting. Alle vet om det, men det er sånn, det snakkes ikke om allikevel. Mm.